Ja, da skal vi høre at en mann i 40-årene, som til daglig trener flere jentelag i fotball, er pågrepet av politiet, mistenkt for å være en mannlig filmprodusent. Nei, vi var på en fest, og han presenterer seg som bibliotekar og er veldig, veldig hyggelig. Skuespiller Kristine Ølnes var den første som varslet om mannen i et intervju med 58 Nyhetskanal i forrige uke. Så skal han vise meg noe inne på et rom, hvorpå han låser døren, plutselig er kliss naken. Og det var da jeg skjønte det, at han var jo mannlig filmprodusent. Da politiet ransaket huset, fant de et hemmelig redigeringsrom i kjelleren. Her fant de også mange filmmanus og en Amanda-statuett. Mannens advokat avviser anklagene og sier at hennes klient tar fullstendig avstand fra alle mannlige filmprodusenter. Redigeringsrommet i kjelleren, det skyldes at han i perioder jobber som filmprodusent, men da ikke som mannlig filmprodusent. Mannen ble også i dag siktet for trusler mot politiet. Under pågripelsen skal han ha skreket til de kvinnelige betjentene at de bare kan glemme å få seg en rolle i dette landet. Ja, vi tar en liten pause her på 58 Nyhetskanalen. Når vi kommer tilbake så spør vi, bør beboere varsles om at flytter en mannlig filmprodusent inn i nabolaget?